Hei sånn, Jonas fra Prime Sports. I dag skal vi ta en rask titt og unboxing på Geo 4 fra Planet Eclipse. Så vi kan egentlig bare hoppe rett inn med en gang. Kom oss gjennom pappeska på utsida her. For på innsida så har du jo den virkelige eska. Det er jo bare papp som de fleste hiver. Og på innsida så har du en skikkelig gun case. En hard case som man kan ha markøren oppover til i baggen og ellers når den ikke spiller. Den kommer til å ha godt vare på G-en din. Glidelås som holder den igjen. Og inn der så har vi alt som følger med. Til å begynne med så har du selvfølgelig en utrolig fin og kjekk manual fra Eclipse. Eclipse har alltid hatt gode manualer, veldig gode forklaringer, gode illustrasjoner. Så uansett om du skal gjøre noe vedlikehold, feilsøking, justering, så er det veldig enkelt å komme seg gjennom den. På engelsk, selvfølgelig. Øverst her så har du selvfølgelig en løpsmanual som følger med. Eclipse har alltid pleid å ha med høykvalitets løpskondomer i eskene sine, som er veldig greit. De varer lenge, og denne kommer av i ganske stilig mønster. Pleier å variere litt i hvilke type mønster man får i eskene. Lurer på om de nå følger litt sånn tema til børsa eller fargen på børsa. Så har du også Shaft FL-løpet. Du har bekken og fronten her. Du får med en 688, hvis du husker riktig, 689. Du kan også kjøpe til ekstra bekker som matcher. Så har du jo sånn som på CS2 Pro'en, som den heter nå, så får du også med flere bekker. Litt av poenget med Geo 4 er å tilby et litt rimelig alternativ til CS2 Pro'en, som koster en god del mer. Den er vel opp mot en 17-18 000. Så her har du mye av det samme til en litt rimeligere penger, for dem som ikke ønsker å bruke riktig så mye penger. Så har du selvfølgelig også med lube. Du får også med, hvis jeg klarer å få ut den, den setter veldig godt. Og med Umbraco-nøkler. Begge deler er utrolig viktig hvis du skal gjøre litt vedlikehold. Får du også med en ekstra bolt. Du får med to bolter. Den her er en hard tip bolt. Det vil si at den er aluminium på fronten her, ikke mjuk. Får du også med ganske bra size på O-ringsettet her. Her har du alt du trenger for å bytte det ene og det andre, egentlig. Du får til og med ekstra skruer, du får vel med solenoid-O-ringer, du får med det meste her også. Så her trenger du ikke kjøpe til noen ekstra parts kit for å gjøre vedlikehold, hverken kortsiktig eller langsiktig på geoen din. Og så har vi jo selvfølgelig geoen i seg selv. Geo 4 er jo på veldig mange måter en kombinasjon av CS1 og CS2, hvor de har kombinert veldig mange egenskaper for å lage en liten mellomklasse i forhold til GTEC-linja og CS2-en. Fordi CS2-en er såpass høyt opp i pris nå at de fant ut at de måtte ha noe som fortsatt er high-end, men litt rimeligere, og en klasse over GTEC-en, for å si det sånn. Så du har samme type frontgrepe sånn som på en CS1. Litt tykkere, men samtidig veldig komfortabelt og godt å holde i. Du har samme grip-framen, eller samme grepe som på CSO. En del av klagene på CS1 var jo det at grepet var veldig, veldig tjukt, så det ble veldig stort når det holdt i, mens på CS2-en så er det mye slankere. Ellers er bodyen litt samme stilen som CS1, men igjen samtidig mye, mye slankere. Veldig mye finere. Du har selvfølgelig en clamping feedneck, veldig enkel å justere, trenger ikke noe verktøy der. On-off popsassa. Og selvfølgelig ingen verktøy for å ta inn og ut bolten. Og det skjer da den bolten som står i, hvis kameraet fokuserer nå, som det aldri vil gjøre når jeg skal ha tøyla. Men det skjer den svarte tuppen her, det er da gummi som gjør at den er litt mer skjør mot malingen og painten.
Det her er sirkonfargen, hvis jeg uttaler det riktig. Det er en farge som er på vei ut, så det er faktisk en av de siste som er tilgjengelig i den fargen. For det er Eclipse erstatt med en annen. De kommer med litt nye farger inn i hjørnet. Så sånn er det. Så det var egentlig en kjapp og enkel gjennomgang av Geo 4. Hvis du er interessert i det, så bare å sjekke ut primesports.no selvfølgelig. Og hvis du har noen spørsmål, så er det bare å ta kontakt. Enten i kommentarfeltet, eller send oss en beskjed på Facebook eller på e-post selvfølgelig. Så får du ha en riktig så fin dag videre.